skjønner jeg hvorfor jeg ikke vet hvor jeg Bare Anton prøvde det. Så nå drar jeg på et helt annet sted enn det pleier å være. Så det ikke noe å drepe akkurat her da. Det jeg sliter med nå om dagen er at jeg har ikke tid. Jeg prøver å sette av tid til å få spilt, fordi jeg vet at jeg trenger det. Da. For meg har jeg et veldig overaktivt hode. Da. Det har jo veldig mange folk som tenker på ting og masse praktiske ting, eller jobbting. Så for meg så er det veldig godt det å være for fri fra alt det. Da. Så det er kanskje det og det å se på film er det eneste måten jeg får helt komplett fri fra mitt eget hode. Jeg var sånn 10 år og hadde prøvd å spille Nintendo og sånn. Og så en av mine bestevenniner da, hun var helt sånn spillfrik. Så, og ønsket seg Nintendo, men hun fikk ikke lov til å få Nintendo. Så da ønsket jeg meg Nintendo til jul da, sånn at hun og jeg kunne spille det. Jeg er mest opptatt av sånne fantasispill, ja, det synes jeg, det er der jeg på en måte har det gøyest. Det første jeg spilte var Neverwinter Nights. Men da hadde jeg jo ikke spilt noen så veldig masse tv-spill siden Super Mario og Nintendo. Men så ble jeg gift med Anton, og så var han veldig glad i spill. Så da tenkte jeg at skal jeg gå rundt og være sur kjæring som ikke vil spille, og kjefte på at han spiller for mye. Så tenkte jeg, nei, det gidder jeg ikke, det der ser jo ganske gøy ut. Det er liksom bunnløst, føler jeg litt mer, om man finner sånne items med store, lange historier, og det ligger veldig mye historie bak alt da. Så om noen har skapt det, synes jeg er gøy. Altså jeg spilte det sånn Magicka, det er også et lite spill som er utrolig morsomt, men det er jo veldig mye humor da, så hvor de snakker sånn liksom svensk. Ja, og så har jeg spilt en del World of Warcraft, det synes jeg er veldig gøy. Det er jo igjen den der eventyrverdenen som er litt søt, jeg vet ikke, kanskje jeg er litt sånn jentespiller. Jeg er ikke så glad i å spille sånn krigsspill og strategispill og masse sånn konkurransespill. Jeg har alltid syntes at det har vært fellesskapet ved å spille som er gøyest, egentlig. Og det å sammen gå inn i den der andre verden, da, som er jo også helt crazy. At man på en måte får venner som man aldri har sett før og sånn. Og så liker jeg at man kan bare gå overalt da. Det er veldig få spiller man kan gå overalt. Det er liksom no limits. Så det er veldig gøy. Da kan man utforske i flere dager. Jeg har nettopp begynt på Guild Wars da. Så det virker veldig kult. Forløpig så er det litt sånn uvant interface. En ting er at man har sine quester, men man har også det sånne der area-oppgaver som plutselig bare dukker opp. Så jeg blir liksom forvirret, det blir veldig mye å forholde seg til akkurat nå da. Så når jeg plutselig prøver å huske questen min, og så, men så plutselig er det area-greier, så blir jeg med på alt og bare sidetracker hele tiden. Det tror jeg faren er Guild Wars, da. Det er veldig lett å sidetracke med, hvis man liksom... Men det gjør jo ikke noe der. Det er jo en del å spille det også. Så. Det er jævlig kult hvis man nesten dør. Du skal se, nesten dør nå. Hvis jeg slutter å fight, liksom, så nesten dør jeg. Jeg skal sjekke nå. Fight to survive. Oh my god! Wow! Oh. Så man liksom dør, men man må kjempe for å overleve. Oh yes! Jeg overlevde. Nå ble jeg jo healet, så nå fikk jeg ikke funnet ut av hva som skjer når man dør. Blir man reinkarnert? Eller kommer man til himmelen?